Hola amigos. I dag har vi vært på åpning av den nye restauranten De Gino til han som driver Cantares Karaoke her I byen. Tenkte dere kunne få se hvordan det ser ut der. Det helt greit, fint lokale for relativt rimelig mat og tapas. Og hvis du bare har lyst til å drikke vin eller øl, så det helt ok det også. Du får jo uansett noe å bite I gratis av han da. Det det. Så her hvordan det så ut der tidligere I dag. Ja, jeg ønsker Gino lykke til med det prosjektet der. Håper det blir godt besøkt. Ja, jeg tenkte vi kunne ta en reprise. Rett og slett se hvordan det ser ut på Cantares Karaoke. Dette her har jeg vist før, men jeg synes han som synger der ganske morsom og flinke. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Nå skal vi øyeblikk kjøre til Malaga en svipptur. Det 42 mil hver vei det. Ha en riktig god dag. Que nos cuidamos.
bendiga a todos condenar. La gente que quiera y se enamora. Y ahora lo que espero y nada más. Y digan lo que digan, digan lo que digan, digan lo que digan. Besos de mala voluntad. Los hombres de la otra vida y luchan por el bien. Digan, digan, digan lo que digan, digan lo que digan los demás. Digan lo que digan los demás. ¡Oye! Yo, muchas gracias. Y yo, he hecho lo que yo quiero. Y aquí estoy, estaba juntando un espectáculo. Y aquí estoy, pero estaba juntando y no me